Hallo, hallo. Ja, velkommen. Tror aldri jeg har sett dette rommet så fullt. Stilig. Det er jo gøy. I dag skal vi avdykke UiA sin første Formula studentbil. Og det gjør at nå blir vi ett av 3 Formula studentlag i Norge. Ett av 3 universiteter som reiser ut og konkurrerer i en verdens største konkurranse for ingeniører og økonomer og studenter generelt. Det er en konkurranse med høy prestisje som samler flere av Europas beste studenter og knytter de sammen med meningsfulle kontakter i en bilindustri som er i endring. I dag vil dere få høre om hvordan vi har jobbet med å bli eksperter i team, hvordan vi har jobbet for å knytte studenter sammen med universitetet. Nei, sorry. Det var mange her. Kjenner på den. Tar den igjen. Dere skal få høre hvordan vi har jobbet for å knytte studentene sammen på tvers av kommunegrenser. Hvordan vi har jobbet for å knytte studenter sammen på tvers av fakultet. Det er gjerne minst like utfordrende. Dere skal også få høre om hvordan vi har bygd et team der det ligger stolthet i å gi noe tilbake til lokalmiljøet og skape et engasjement for høyere utdanning og for spennende utfordringer. Først av alt nå vil jeg gjerne prate litt om grunnlaget for at vi starter dette. Og de delte visjonene som banet vei for at Align Racing ble dannet. Og jeg må legge vekt på det. Det er en delt visjon. Det er ingen enkeltperson som startet Align Racing. Det var en tilfeldighet at vi var mange som var engasjert i å skape en plattform som setter teori inn i praksis. Og det er gjerne ikke noe nytt at du hører en student si det. Men det jeg tror gjør Align Racing unikt, og den gjengen som startet her, det er at de tørde å se utenfor sine egne fagfelt. Se etter en arena der vi samlet flere fagfelt og et helt universitet. Og det var der det begynte en god researchperiode, der flere prosjekter ble vurdert. Det er ganske mange gode prosjekter, store og spennende prosjekter, for å konkurrere internasjonalt. Men når vi gjorde denne researchen, så var det ett som skilte seg ut. Det var ett der du hadde muligheten til å virkelig få en fordel med å ha et sterkt tverrfaglig team og en stor gruppe. Og det var jo selvfølgelig Formula Student. Kan dere se her. The story evolves. The passion grows. The future builds. Formula Student inspires. 128 teams, 30 countries, 3 days of drama. a competition with world-class engineering at its heart. The world of engineering watches. The future leaders of road, aerospace, and of motorsport are here. The people, the innovators, the talent. Another chapter closed. A new world begins. That world looks like this. This is Formula Student.
Wow. Ja, men det vi da. Det tredje norske laget klare for Silverstone i sommer. Som dere ser, så det det er ikke en liten utfordring vi har gitt oss selv. Det det ikke. Vi skal altså designe, vi skal produsere og vi skal konkurrere med en Formel-klasse racingbil i Europa i sommer. Vi skal også bygge en organisasjon som bærekraftig og varer lenger enn et år. Vi ønsker å komme tilbake her om 10 år og se dette teamet har vokst sammen med universitetet. Og jeg tror til denne utfordringen så krever det et unikt team, for det mye jobb, og en unik leder. Så nå vil jeg gjerne ta av prosjektleder Andreas Væle, som skal snakke litt om hvordan det har vært å bygge team, og hvordan vi har hatt det. Yes, velkommen! Jeg vet ikke om alle vet det, men for 1 år siden, 26. april 2017, så var det kick-off på Bluebox for dette prosjektet. Gjennom heftig lydshow, litt høy musikk, skulle vi bygge bil på UiA. Ønsket var jo å sette teori i praksis, og Formula Student-konkurransen, det ble svaret. Det var høyt engasjement, vi hadde mange ideer, og vi hadde mye å se frem til. Vi skulle ha turbo, vi skulle ha aeropakke, og prosjektet skulle koste 4, 3, 5, kanskje 6 millioner kroner. Vi hadde fått drahjelp fra Iron Racing fra Universitetet i Stavanger. Vi hadde fått drahjelp fra Revolve NTNU, de 2 andre norske teamene, til å ta de største nybegynnerfeilene og for å få hevet det teknologiske nivået til å begynne med. Vi hadde selvfølgelig en realistisk tidsplan. Vi skulle jo, i høst så skulle vi ha konsept og design, og på våren så skulle vi jo sette sammen bilen, fabrikere og maskinere delene. Og i starten av april så skulle denne bilen her være ferdig. Heldigvis så var været her på Sørlandet såpass dårlig i starten av april, så vi slapp å teste bilen, for den var jo selvfølgelig ikke ferdig. Men det som ble sagt på kick-off for 1 år siden, det var at vi skal bygge et A-team og en C-bil. Det teknologiske nivået skal ikke være i fokus. For 1 år siden visste vi ikke om den vanvittige oppslutningen dette prosjektet ville få. Blant studentene, blant det universitetet og i lokalmiljøet. Etter 120 intervjurunder var et team på 70 stykker satt i august. Vi dro også til Silverstone med en delegasjon på 3 stykker. Vi ble invitert av Iron Racing for å se hvordan konkurransen var. Der fikk vi med oss alt fra heftig scrutineering, altså kontroll på bilen, passe på at alt teknisk i stand, til å heie i mål den siste bilen på den siste konkurransen, Endurance Race. Jeg husker veldig godt samtalen jeg hadde med faculty advisoren for Manchester University, Metropolitan University, hvor vi sto i 4 timer, drakk cola konstant, for det teamet hadde masse cola, de hadde så mye cola. Etter 4 timer var jeg drittlei cola, og hadde så utrolig mye ideer, utrolig mye kule tekniske løsninger vi skulle kjøre på den bilen her. Så når august kom, så skulle alle disse ideene knuses gjennom. Vi hadde fått så mye erfaring fra årets Silverstone-konkurranse at nå skulle vi bare gønne på. Vi skulle ha variatorgir, vi skulle ha det ene og det andre. Men problemet var å knuse gjennom disse ideene til noen få. Så var det jo ikke det medlemmene ville jobbe med. Det var jo ikke engasjement i dem som skulle bringe dette videre. Det var jo noen få som skulle bringe de ideene frem. Det var jo helt feil. Vi skulle jo ikke bygge en B-bil og en B-team. Vi skal jo lage et A-team og en C-bil. Så jeg husker godt, første gangen jeg møtte dekan for Tech Real, Mikael Hansen, sa til meg, dette prosjektet her kan ikke komme fra fakultetet til studentene, det må komme fra studentene til fakultetet. Dette måtte vi også ta inn over oss innad i line, så vi omstilte oss raskt, og vi skulle da begynne å bygge et awesome team. For 1 år siden visste vi jo ikke å ha 10 forskjellige studieretninger på 5 forskjellige studieår, at det skulle skape et vanvittig team til å takle enhver utfordring. Vi visste heller ikke hvilket nivå dette prosjektet ville ha på samskaping av kunnskap og sette teori i praksis.
Jeg så for et par dager siden på den internasjonale Facebook-gruppa der det stilles spørsmål om konkurransen Formula Student, at det var noen som skrev hva er poenget med å rekruttere folk, studenter fra andre linjer enn ingeniør? Så tenkte jeg selv jo, nå skal jeg sette meg ned og skrive, men det hadde jeg ikke tid til, for vi skulle ha avduking i dag. Så jeg skal skrive den senere, men det jeg kom på var hvem skulle bringe frem teamet, bringe frem organisasjonen og medlemmene som markedsføringsgruppa gjør i dag, som består av multimediastudenter og ingeniørstudenter i spissen. Hvem skulle holde orden på økonomien, skaffe midler og sponsorer til dette prosjektet, og klart å holde en god kontroll over den lette bankkortdra-bevegelsen som dette teamet har blitt veldig god på de siste månedene. Bortsett fra økonomi og de økonomistudentene og markedsføringsstudentene som er med der. Og hvem skulle klare å designe, fabrikkere og sette sammen en bil enn de tekniske gruppene i organisasjonen? Og til slutt, hvem skulle laget knallgod stemning, hatt medarbeidssamtaler og drevet med aktiv rekruttering gjennom hele året? Hvem kunne gjort det, bortsett fra HR-studentene i HR-gruppa? Greit, alle i teamet kunne klart å få det til en eller annen viss nivå og en viss kvalitet gjennom året, men hvorfor ikke bruke alle de kule studentlinjene vi har her på universitetet med det prosjektet her? Det er jo ikke bare en ingeniørkonkurranse. Det å ha et så tverrfaglig gjeng har gjort det mulig å legge til rette for enhver interesse, at enhver kan jobbe med det man er interessert i. Dette skaper et vanvittig engasjement, og dette engasjementet smittes gjennom innad i organisasjonen og også utad. Når engasjementet er satt, så øker også kapasiteten og ønsket om å legge ned de timene som er nødvendige for å få arbeidsoppgavene gjort. Gjort flere timer og flere oppgaver man har, jo større øker også eierskapet til prosjektet. I Align Racing så har vi mange strukturerte studenter. Disse klarer å kombinere Align med skolen, hvor på dagtid så er det studering og fokus på skolen, og på ettermiddagen, og noen ganger natten, så er det Align Racing. Det er helt nødvendig, og med all det engasjementet som er innad i gruppen, får vi til hva som helst. Om det er et problem en plass, så strømmer det medlemmer til fra de andre gruppene innad i organisasjonen, og hjelper til, og får ting ferdig. For 1 år siden visste vi ikke hvordan plattform Align Racing UiA skulle bli. Det å lage en reell bedrift og en profesjonell bedrift som er helheten i konkurransen, hvor det å feile skulle ha en så positiv virkning, visste vi ingenting om. Vi har gjort så mange feil. Jeg kan jo bare nevne noen. Vi trengte ikke HR-gruppe, for vi var jo bare nesten 60 studenter som skulle jobbe sammen. Vi skulle jo bare bygge bil, og det med de teknologiske komplikasjonene som det følger, de kommer ikke til å bli så vanskelige. Det skulle heller ikke være noe problem å skaffe minst 3 millioner kroner til dette prosjektet. Og markedsføringsstrategi er det egentlig nødvendig å ha. Alle feilene har vært ekstremt viktige for Align Racing. Jeg tror ikke vi ville vært der i dag foruten. Align Racing er en arena hvor feil ikke blir uglesett. Vi er jo tross alt en sjukt kul gjeng med utrolig gode mennesker. Men utfordringen den feilen bringer, å finne løsningen og omstilling fort, det er dette vi fokuserer på. Og det er det vi verdsetter med stjerne i panna og en high five i handa. Å jobbe seg gjennom et år med så mye utfordringer som vi har gjort, stadig gjøre endringer til det man har jobbet med, og kan virke litt slitsomt. Men det er jo som de sier, det er jo motbakke. Det går oppover. Det vi sitter igjen med er en utrolig mulighet til å ta utfordringer, se løsninger raskt. Jobbe med forbedringer og se forbedringer sammen med andre i team, og ikke stoppe opp for enhver bratt bakke eller terskel vi møter. En utrolig erfaring å ta med seg videre i arbeidslivet. I dag er vi det første teamet til å avduke bilen av de norske teamene. Vi er det første norske teamet til å ferdigstille en bil som et førsteårsteam på 1 år. På markedsføring så er vi det beste teamet i Norge, og en av de bedre i Europa. Vi har samlet inn sinnssykt mengder med sponsorer og midler for å kunne ha den bilen her. Under konkurransen til Silverstone i sommer så skal vi fullføre de 4 dynamiske testene, som i seg selv er utrolig krevende. Vi skal legge frem en utrolig god business case, som skal bringe det fiktive med den bedriften vi har frem. Vi skal legge frem en god designrapport, vi skal argumentere for alle de designvalgene vi har gjort. Og vi skal også ha en godt dokumentert kostrapport som viser til hvor mye bilen vil koste. I tillegg til det så skal vi vinne årets nykommerpris og vinne markedsføringsprisen på Silverstone. Men som dere snart skal se,
så ble det ingen turbo. Det ble heller ingen aeropakke. Og prosjektet skulle heller ikke koste 6 millioner kroner. Men det ble Align Racing UEA. En kultur med en fantastisk sosial gruppe som man kan stole på, og et prosjekt som man kan ha med et engasjement, så kan man utøve det i dette prosjektet. Det er fantastisk det som har blitt skapt. Så for å avslutte, så for 1 år siden på Blue Box hadde vi Align Racing sin bil lånt på scenen. I år så har vi en Formula Student-bil produsert på UEA av Align Racing. Yes. Ja. Hallo. Ja, der var det lyd, vet du. Tusen takk, Andreas. Når dere ser, utrolig spennende år. Mye feil, men salig vi har lært av feilene, og det har vært kjempegøy. Et prosjekt som dette her ville jo også selvfølgelig vært helt umulig uten et sterkt samarbeid med Universitetet i Agder. Og det er da det er kjekt å gå på et universitet som støtter sånn opp om studentinitiativ som dette her. Jeg husker det var vel et år siden vi hadde et møte med Frank og Mikael, rektor og dekan her. Og jeg tror de var kanskje litt mer gira enn oss på mulighetene og gleden av dette her prosjektet. Og det er jo selvfølgelig enormt motiverende når vi skal starte en så stor utfordring som dette her, og møte et så engasjement fra universitetet. Jeg må si tusen takk til de for det. Ja. Og det er jo ikke bare i ledelsen vi har hatt hjelp heller. Det er mer ganger enn jeg kan telle. Vi har gått og trålet gangene her, natt og dag, for å finne en eller annen som jobber her, som kan hjelpe oss med et eller annet vi aldri har vært borti før. Og det også har vært helt uvurderlig. Så vi hadde ikke stått her uten den hjelpen. Og til å snakke litt mer om vårt samarbeid med universitetet, så vil jeg gjerne dra opp rektor Frank Reicher. Velkommen. Takk. Ja, hei. Det er utrolig mange strålkastere her. Altså, vi var kjempegira, det er helt korrekt. Og vi er også vanvittig stolte at vi har studenter som tar den utfordringen her. Og det er klart, vi visste ikke om dere lykkes, men vi følte energinivåen er på maks. Så det følte, wow, det her blir bra. Og så er det klart, alle som vi er ingeniører og kommer fra andre fakulteter, vi drømte om at være med på det her. Det er sånne ting som du bare vil gjøre en gang i livet. Vi hadde aldri sjansen å bygge en Formula 1-bil. Og jeg skulle så gjerne ha vært med. Jeg forsøkte også å finne ut hvilken rolle kunne jeg haft. Så hadde jeg forsøkt å lure inn kanskje noen som jobber med brukervennlighet. Og hadde det ikke fungeret, så hadde jeg søkt som spesialist på catering, Coca-Cola. Og pizza er jeg også bra på å skaffe, inklusiv finansiering. Ja, du er for gammelt, dessverre. Men ni lever i drømmen, og så vi vil så gjerne være med. Og det er klart, vi er kjempestolte på dere. At bygge en sånn profesjonell team som bygger en bil og kommer etter et år og viser den. Vi har mange forskningsprojekt som de har 3 år tid, og de bygger ikke bil, og de bygger ikke noe så komplekst som det. Og det er faktisk helt utrolig. Ja, det er ikke lett. Altså, alle forskere hadde vært stolte at hadde vært med på det. Jeg leste også noe om Meddelandet på nettet. Altså, elektronisk styring, det tar vi ikke standard. Vi bygger det selv. Er det vanvittig? Det kan vi ikke gjøre. Bygge en elektronisk styring fra scratch igjen. Jeg vet ikke om det er sant, men det var det som jeg leste i noen sammenheng. Så ni tok noen risker faktisk som jeg hadde tappet alle hår. Jeg har ikke så mange kvar, men så det er fantastisk at jeg ønsker meg at jeg har flere sånne prosjekt. Altså hvor vi involverer alle fakulteter og drar studenter som er ingeniører, ja, mekatronics, fornybar energi, multimedia, økonomi, kommunikasjon, markedsføring, HR hørte vi. Det er helt fantastisk at dere lykkes å bli en team. Ni har ikke kjent hverandre tidligere, ne?
Jeg håper at dere har fått mange gode venner, og kanskje er det noen som gifter seg etterpå. Det vet jeg faktisk ikke. Så, og det er klart, jeg har haft en fantastisk organisasjon med mange som har taget ansvar for ulike deler. Ne? Så, bare de tilstandsrapporter, by the way, jeg vet ikke, hvem skriver dem, de er bedre enn mine nyhetsbrev, faktisk. Sorry, Arne. Han tager sånt. Men de er helt fantastiske, og jeg læser om alle mulige ting der. Ne? Så Tarlak som er Chief Electronics Ingeniør, og en anden, som kalder sig for Vind, ja? Som jobber med powertrain. Ja? Helt fantastisk. Og der er jo ulike ting, altså dæmpesystem, Tonje, og chef for chassis, Thomas, og chef Glad Sigurd som Chief Technical Officer, altså der CTO, der er bra titel, der er Jeg har aldrig været CTO, damn. Så, und jeg er självklart også alle toplevelser og Andreas omgænget. Ne? Så det er fantastisk, at dere har en sådan veldig gennemtænkt organisation. Jeg kan ikke tænke mig, at ni satt der bare og planlagde det fra begyndelsen. Ne? Så det vækser lidt grann undervejs, kan jeg tænke mig. Ne? Men det vigtige er, at dere tog ansvar selv. Det var ikke vi, som løste problemerne. Og det er nogle ting, som ni kommer at bære med hele livet. Det er klart, en sådan projekt findes bare en gang i livet. Ne? Og de kommer at huske det er ikke færdigt projekt, ni skal være på Silverstone og vinder alle priser, som findes der at vinde, har jeg hørt noget. Så jeg håber, så jeg hinder til Silverstone. Jeg kommer ikke at sove i telt, det tror jeg faktisk ikke. Jeg kan lykkes ved at komme dit, og kanskje vil Ukland-familien være med, der må jeg sørge for catering, ne? Ordentlig catering, forstås. Så det er også, jeg har aldrig været på Silverstone uden en Formula 1-track, det er sådan en drøm. Så det kanskje hinder jo den her gang. Først må jeg til Afrika. Til Uganda, for det var ikke sagt. Ja, og det er klart, ni kommer at træffe andre teams, ne? Og det må jo være et fantastisk moment at præsentere bilen, se på de andre, se hvad har de kommet på, ne? Og hvilke udfordringer har de haft, snakke om markedsføring med nogle andre, som var udsat for samme problem, självklart er det mye teknologi, se lidt grann på de andre løsninger, og være en af de, som har lykkes at komme igennem projektet. Det er mange, som begynder, men det er ikke alle, som overlever et sådan projekt, så det er der i den eksklusive klubben of teams, som har faktisk overlevet den øvelsen. Ne? Og vi er forskrækkeligt stolte på det. Jeg har kommet så langt, jeg vil gerne tage på den her langsomt. Det andre, som jeg også tænkte, at ni kommer sikkert at søge jobb nogle gange udenfor UIA, ne? Som er kanskje lidt mindre anstrengende, hvor man ikke må studere på dag og jobber hele natten for at klare deadline. Ne? Men i en interview spørger man altid, CV's er alle fantastisk, du har sådan kæmpe hav med ulike CV's, og så spørger du, ja, hvad har du gjort, som var specielt? Jeg har bygget en Formula 1-bil. Hvordan var det? Og så kommer ni at berette med al den gløden, som det indebærer. Ne? De kommer bare helt paf fra andre sider. Ne? Så lykke til de andre, som søger samme jobb. De har kommet udkonkurreret, det er helt klart. Det er ikke mange, som har jobbet i en organisation, som bygges op fra scratch og også leveret. Det er vigtigt at levere. Og så ibland må man kompromisse lidt, der bliver ikke alle gadgets, som man ville bygge ind, så er det bare. Så jeg er bare så utroligt taksom, at ni tog den udfordringen, at jeg fik være med, jeg fik i hvert fald t-shirt her. Så jeg tager en del af æren, uden at jeg har gjort nogen ting over hovedtakt. Så tak, og jeg er så glad, at vi kan alle være, og også tak til alle kolleger i UIA, og også Ukland, som tog hovedsponsorship. Jeg ved ikke, hvor dyrt det var, jeg håber, det var. Og når vi knakker på næste år. Det er en fantastisk logo der på toppen som hovedsponsor. Og jeg ved, at det er i hvert fald bilfrelst, der er ingen tvivl om det. Så nu er vi jo, det bliver spændende. Så jeg kan næsten ikke vente længere, og tak, og et kæmpe projekt, og vi er fantastisk stolte på jer. Og ministeren, som nylig med her, han snakker sikkert om ingenting andet end den fantastiske UIA, og de studenter, som bygger sådan nogle biler. Super, tak. Tusind tak. Ja. Tusen takk, Frank. Tusen takk. Som sagt, det er
den hjelpen dere også har gitt, som har gjort dette her mulig. Et prosjekt som dette krever selvfølgelig også en del ressurser, både i mannstimer og i midler. Og for å få dette til, så det selvfølgelig industri og næringsliv må gå på. Men sponsorgruppen vår jobber med dette her, så skjer noe som jeg tror litt særegent for Align Racing. Da begynner folk å tenke litt på, men hva det vi kan gi tilbake til lokalsamfunnet og til folket? Hva det vi har å gi? Og det som blir formet da, med stor støtte fra teamet, det en idé, et ønske om å gå til videregående skoler og spre den kunnskapen vi har. Vi skulle alle, når vi satt der og var litt middels engasjert i matten og fysikken, for det var ingen som kunne fortelle oss hvor det du bruker denne ligningen. Så vi gikk ut og inviterte først en videregående skole opp for å se hva vi drev med. Vi kan jo vise det helt konkret i daglig matematikken vår. Og det blir jo da så stor suksess at nå har vi gjort det opp til flere ganger, noe som utrolig gøy. Og da det spesielt gøy å kunne knytte seg til en hovedsponsor her også, som gjør det samme for byen, som en sterk aktør i Grimstad by og gang på gang gir noe til samfunnet her. Og med det så vil jeg gjerne invitere Johan Martin Ygland opp på scenen som CEO av JB Ygland. Vær så god. Vær så god, takk. Jeg hadde egentlig en huskelapp her, men etter jeg hørte på Frank, så jeg tror jeg må sette den vekk og bare ta det rett for ja, hive ut et vindu. Det var bare trykket til siden, ikke sant? Ja, jeg sammen med Frank, det jo... Jeg hadde min far og en lillebror som de fleste kjenner, at vi jo en nok så bilinteressert familie. Har samlet på litt forskjellig over årene og aldri klart å kvitte oss med noen ting. Men sa Jan Martin, kan ikke du ordne, kan vi ikke komme opp og se på det, hva de holder på med det her Formel Student? Og sånn, ok, ja, men ja, gjerne vi vil ordne møte. Dro opp der og ble fullstendig blown away når jeg traff Andreas og gjengen her. Og hva dere holdt på med, og antall som satt der og tegnet, og det... Jeg må innrømme, jeg følte meg alltid relativt unge i forretningsmessig sammenheng, men det kom opp der, så begynte jeg å følge alderen. Men jeg ble veldig glad for å se på alle gule post-it-lappene på vei inn, for i hvert fall var det noe som henger igjen. Men... Så vi gikk ut derfra, og sånn, litt det samme, jeg begynte å tenke, Gud, jeg må begynne å studere igjen, hvordan kan man bli med på dette her? Men så tenkte jeg at ja, med små barn hjem og sånn, nei, det kommer ikke til passe, og de nettene som du snakker om, det går ikke, så... Men så sponsor, ja, det kan vi være med på. Jeg har selv vokst opp ved siden av Brands Hatch og drømt om å slippe inn på disse banene, så endelig så nå skal vi få lov til å være med en del Silverson og se på, så... Og catering, det kan vi sikkert ordne på en eller annen form også, det... Men oppgaven var igjen, jeg ble utfordret til å snakke litt om verdien å jobbe lokalt, rett og slett. Og mye dere i Line, det dere holder på med, mye som vi kjenner mye igjen i hvordan vi prøver å jobbe lokalt, og hvordan det jobber med tvers over fagene, fakultetene og campusene. Å integrere alle, og det synes jeg jo fantastisk. Og det jo litt i samme tråd med den visjonen vi har i JBU, som stolthet til å utvikle. Riktig nok, det ikke, jeg sa jeg skulle huske å trykke på riktig knappen, men jeg har rett glemt. Og det ikke uten grunn at under en visjon så har vi universitetet i Agder, altså Campus Grimstad her. Det et visjon som kommer fra vi har vært i Grimstad i noen 100 år, i hvert fall. Og kommer fra det gamle Tjorefilosofien, at kunstene dyrker sin egen gård, seminarene og fine jord. Og det å jobbe med de talentene man har rundt seg. Ikke alltid føle at gresset grønne andre steder. Jobbe med det man har, og det dere har gjort.
Går rett inn. Jeg tenkte siden jeg fikk lov til å prate for dere, så tenkte jeg å prøve å få med en case. Case er bra. Og litt som Andreas var inne på, å gå til Manchester og prate for det å komme tilbake, det er litt hvorfor vi alltid viser bilder med sjøen i bakgrunnen. Vi sier at vi skal ut i verden for å hente inspirasjon, men vi skal ta det hjemme i jobben med det her, med de folkene rundt oss. Det er ikke tilfeldig at dette er bildet fra 2005. Du ser at området så litt annerledes ut den gangen. Det er ikke noe universitet der oppe. Men dette var et år før vi lanserte prosjektet til å få dere ovenfor veien her og opp i området. Og det lanserte vi, og det er sånn litt som dere var ute på for et år siden nede på Blue Box, at vi lanserte dette, håper dere kjenner her filmen Mission Impossible. Ja, jeg er ikke så gammel. Men til musikken er Mission Impossible. Og det er virkelig, egentlig når jeg starter ut, det er egentlig Mission Impossible at dere står, men at dere står her, det viser hva energi og visjon kan få til. Og dette er jo noen år, vi hadde jobbet med teknologipakken i noen år før Reddy når vi var her. Vi begynte med dette bygget her, FoU-bygget, og det var så gammel teleskolen til Telenor. Og ønsket vårt den gang var å skape en arena var det offentlige, det akademiske og privat næringsliv kunne treffes på en ufarlig arena og prøve å jobbe med det. Og noen tidlige ting grep vi satt inn den gangen var til å etablere et inkubatorselskap med folk som jobber konkret med folk som har ideer, til å hjelpe dem, både med finansiering, som en coach. Og etter hvert begynte det å bli en del småselskaper, og det var kumulert at vi fikk lokket Eriksson til å etablere sitt FoU-avdeling her i Grimstad. Men det er menneskene som er viktig, det er limet det hele. Og jeg bare utfordrer alle i det bildet på dette tidspunktet. Hvilken del av infrastrukturen i hele området er det noen som tør gjette hva det viktigste her? Det er ikke bygningene. Frank? Broa. For dette hvordan vi kunne kommunisere brobygging, for det var basert over her den gangen. Komme over, hvordan vi kunne få folk til å komme over og jobbe sammen. Og det går videre, så etter det, så Mission Impossible igjen, det ble i realitet, vi er her i dag, åpnet i 2010. Og igjen, etter sterkt samarbeid med universitetet, med Grimstad kommune, med Øst-Agder fylke, alle sammen. Så står vi her trygt og ser at dette bildet må jeg bytte, for det ser ut som det er ingen som kommer her. For det er jo, nå trykker jeg feil igjen, parkering, jeg vet fortalt flere ganger, jeg må få ta bilder når det er noen som parkert her, for det er jo som sagt, som ser på utsida, det er ikke så tomt som det her er. Men etter å jobbe lokalt, det gjør at du kan ikke bare stoppe opp og tenke, ok, nå har vi gjort det, nå må vi jobbe videre. Så vi tenkte så etter universitetet skulle flytte opp i campusområdet, eller opp i teknologipakken, så sette sammen en gruppe med UiA, med oss selv, med Øst- og Vest-Agder fylkeskommune, med Grimstad kommune, flere næringslivsaktører, til å lage mulighetsstudier til å tenke, ja, hvordan skal UiA være her mer og vokse de neste 30 årene, tenke forbi de 30 årene. Og da så vi at den mulighetssteden kom frem til at det må skapes liv i pakken over de neste 30-40 årene. Slik at dette ikke er en område som folk kommer til å gå fra klokken 8 og gå hjem klokken 4. Og da endte man opp med noe som den gangen vi følte var veldig spenstig, og som sagt disse 3D-tegningene bærer preget sin alder også nå, men det var til å få, så snakker vi om å få inn næring og handel i området, få inn folk som bor i området, i omkretsen til Tønnevoll-jord her, få inn kurskonferanser i Freibrukshall, laboratorier, videre ekspansjon for universitet og videre ekspansjon for næring. Og dette ble lansert, og ble sånn, vi måtte si at dette skal ta 40 år, men vi hadde lite håp at med det fantastiske samarbeidet og fremoverlente universitetet vi har her, og en velvillig kommune og engasjert næringsliv, at dette ville kanskje gå litt fortere.
Dette jo under et år siden. Mechatronics Innovasjonslab, dere kjenner veldig godt siden dere sitter jo oppi her. I4 Helse ikke minst, som vi begynte med satt av en salve og sprengt ut og satt i gang bygging og skal være klar neste år. Idrettshallen kommet med Søril. Nå håper vi å jobbe for kanskje få enda mer aktivitet i området. Vi jobber hjelpe svømmeklubben med prøveetablert svømmehall nede i området. Barnehage, parkanlegg med både vinterens skøytebanen og et innkjørsel til Grimstad. Vi forhåpentligvis komme i gang i løpet av et års tid med et nytt handelspark. Bolig som under regulering. Og en oppdatert bilde av hvordan området kan se ut. Og dette tror jeg, som sagt, en stor del jo allerede kommet på plass med infrastrukturen. Og med den der engasjementet som vi ser her i dag, så gjør vi enda mer trygge til å jobbe lokalt. Vi klarer å få ting i små samfunn, på grunn av at vi nødt til å jobbe sammen. Vi nødt til å tvinge oss ut i komfortzone. Så det derfor vi skal fortsette å jobbe i Grimstad. Vi skal kunne tørre, vi skal ut, vi vil gjerne se hva vi holder på med. Og det jo som du kan få mer inspirasjon enn de menneskene rundt deg. Så igjen, jeg ønsker lykke til. Jeg gleder meg til å være med og følge med og se videre, og gleder meg til å se hva som ligger under den teppet. Så Andreas, jeg vet over 10 minutter, så jeg skal gi meg med det. Og det var siste slide, det ikke trykk videre, sa du, så det... Veldig bra, veldig bra. Tusen takk, tusen takk. Det jo utrolig kjekt også å ha huseier som sponsor. For jeg synes det mangler en ting på disse campusutvikling, det et eget Align-garasje. Vi kan gjerne ta parkeringsplassen bak der. Nei, nå har vi snakket veldig mye om organisasjon, og hvordan vi skal jobbe mot å få et bærekraftig team og inn mot lokalsamfunn og universitet. Men det på tide med å skifte fokus litt mot teknologi. Vi har jo tross alt hatt 40 ingeniører som har jobbet dag og natt, bokstavelig talt. Det var få som sov i natt, for å få ferdig denne bilen. Så nå skal vi gjøre en litt gøy overgang. Skal vi ha en liten film av det arbeidet som har blitt gjort i år. Og så skal Sigurd og Tonje, som teknisk leder og leder for Suspension, komme opp og snakke litt om de tekniske utfordringene våre. Snørfilm.
har vært et helt sinnssykt år med et fantastisk bra team og en sjukt mange kule utfordringer vi har hatt. Under denne duken her nå så er det 100 år med bilteknologi som vi har brukt et år på å bygge. Så hvordan egentlig setter vi sammen et produkt ut fra noen ideer denne gjengen har hatt? Jo, vi startet allerede i august med konseptfase, hvor vi evaluerte alle ideene disse kom opp med. De jobbet knallhardt og kom opp med mange fantastisk gode ideer som vi har puttet under dette teppet her. For å få samlet alle disse ideene da, så måtte vi jo ha en eller annen måte å sortere det. Og da gikk vi til innskaffelse av sånne konseptrapporter, som dere ser eksempel på her. Og vi var så gira på at absolutt alt av hele bilen og alle mulige teknologiske løsninger skulle dekkes. Og vi girte oss så opp når vi skulle sammenligne dem og velge det beste. Men så får vi inn noe som dette her. Dette er en konseptrapport på et forslag der bilen skal bygges i tre. Ja, og hvorfor? Nei, altså, det veier jo ikke så mye. Men det knekker. Så den ble jo fort lagt vekk. Ja, selv om det frister, så etter ikke vi desserten før middagen er åten. Vi må gjennom disse rapportene her før vi kan begynne å bygge bil. For under konkurransen så må vi begrunne alle de tekniske løsningene fra forbi dommere, fra bilindustrien, fra BMW, fra Audi og fra Formel 1-teams rundt om i hele verden. Og for å kunne bygge en egen bil, sånn som den som står her, så har jo konseptene våre blitt sykt nøye evaluert. Men for å kunne sette konseptene i livet, så er det jo viktig med et veldig godt design. Og teamet har nå gjennom 2 og flere måneder jobbet og suttet foran PC-er og designet bilen. Og sinnssykt mye ny kunnskap har blitt tilegnet. Og når det kommer til å designe en bil, så får man virkelig satt teori i praksis. Og skal bilen kunne stå på egne bein, trille, bare det å kunne kjøre, så må det gjøres ganske utfordrende analyser og beregninger. Og for å gjøre disse beregningene så har teamet satt seg inn i avanserte simuleringsprogrammer. Og her har vi da blitt utfordret på å kombinere dette sammen med teori som vi har fra før av. Og hvor har vi lært den teorien? Jo, noe har vi jo lært her på skolen selvfølgelig. Men jeg må trekke frem en ting. Vi har også lært sinnssykt mye fra den her. Race Car Design. Denne boka her, den er hellige. Den er skrevet av Derek Seward, og den blir med oss i mange år fremover. Og ja, og det er også en ting. I år så tror jeg faktisk at hele teamet har tatt en bachelorgrad i 3D-printing, med Jørgen Nilsen i spissen. For det å kunne sette de designede delene ut i livet, gjerne ikke få de produsert, men bare at vi lager de selv i plast, det hjelper utrolig mye. For da ser vi om ting passer sammen. For det må det jo. Men når man da designer sånne deler og sitter foran PC-en, så er det faktisk ganske lett å se seg fartsblind. For plutselig så får du plass til 3 lager i delen i stedet for 1. Og her ser du for eksempel en del som har blitt revidert mange ganger. Og man har lett fort for å tro at den delen er ganske stor. Og da er det så kjekt når de kommer til virkeligheten. For den delen, den er faktisk ikke større enn dette her. Ja, for å designe en hel bil så kreves det masse kommunikasjon. Alle visste at vi måtte kommunisere, men ingen visste helt hvordan vi skulle kommunisere. Så det var jo en veldig stor utfordring i løpet av hele året. Men selv om ting fungerer i teorien, så kan det feile brutalt i virkeligheten. Det fikk vi veldig erfart med å bruke krasjkjeller. Den er montert i fronten av bilen. Den skal ta opp alle kreftene under en frontkollisjon for å minimere kreftene som fungerer på en sjåfør. Kravet var at den skulle tåle 50 millimeter, cirka så mye, innbøying. Og da kan vi bare se her, jeg tror det er litt mer enn 50. Og den der, hadde ikke vi testet det der i virkeligheten, så kunne den ha felt oss på Silverstone. På grunn av hvis den hadde vi vist denne filmen her, så kunne vi ikke få lov å kjøre denne bilen etterpå. Så det viser igjen at vi trenger å sette ting i praksis, for alt fungerer ikke bedre i teorien. Selv om det fungerer veldig flott i simulering, så er det ikke alltid fungerer i virkeligheten. Og så er det ikke bare det å designe deler da. De skal jo også produseres. Og
det selvfølgelig noe vi klarer. Vi klarer å produsere noen selv med bruk av det verktøyet vi har på skolen. Men det deler som såpass kompliserte at de må sendes til firmaer. Og da vil vi bare takke, jeg vet ikke om dere her i dag, men de ulike maskineringsfirmaene som har tatt så mye jobb på så utrolig kort tid. De fikk hakeslep når vi sendte de bestillingen. Og det som så utrolig kjekt, det at når folk i teamet har suttet gjerne flere titalls med timer og designet deler, når de delene da kommer ut i livet, og det står faktisk med en aluminiumsdel i hånda, det kan faktisk ikke beskrives. Men vi har også lært en veldig viktig ting med det når det kommer til designet deler. Fordi vi jo en god gjeng ingeniører som holder på med denne bilen, og vi dermed en god del teoretikere. Så når vi da sender inn sånne arbeidstegninger som de skal maskinere ut ifra, så har vi noe som heter toleranser. Og vi klarte å prestere å sende inn en tegning med toleranser på, var det 9 mikrometer? Yes. Da fikk vi klar beskjed, fikk vi mail tilbake fra han her som skulle maskinere og sa, dere seriøse? Sa han. Og en annen ting som har vist seg å være utfordrende, det jo å få på plass karosseriet på bilen. Og ikke bare skal karosseriet på plass, men det skal også være et design på karosseriet. Og for å kunne designe dette karosseriet, så var det litt vanskelig å få det til i simuleringsprogrammer. Så da måtte vi tenke litt sånn nytenkende, som vi kaller det. Så da tok vi kontakt med barnehagelærerne på UiA. De stilte med leire, vi stilte med arbeidskraft, så da begynte vi egentlig å sette oss ned, 9 studenter, og modellere bilen i leire. Og ikke bare nok med det, vi gikk også helt tilbake til barnehagemetoden med hva vi kaller det for tegn ikke ut forbi streken, for å finne da et passende design. Så da satt vi en hel kveld og tegnte opp på en sånn her kontur av en bil, og det da de tegningene i dag som har gjort det designet som på denne bilen. Ja, for alle tankene i denne bilen her av aluminium og sveiset av medlemmer i Align. Mange av delene dreid av medlemmer i Align. Hele elnettet i denne bilen her lagt av medlemmer i Align. Og det det som veldig imponerende og inspirerende å se, at de vil lære seg noen praktiske ting som de kan ta med seg videre. For det dette her egentlig prosjektet handler om. Det at de skal komme litt uvitende i starten og komme ut med ny kunnskap og få den praksisen de lærer kan. Så for å da avslutte dette her da, så kan jeg kanskje si at jeg snakker på vegne av hele teamet når jeg sier at jeg tror kanskje det viktigste vi har lært i år, utenom alt det tekniske, det at ting tar sinnssykt lang tid. Og det ser oftest veldig fint ut i teorien, men når det skal realiseres og det skal gjøres praktisk, så blir det fort utrolig vanskelig. Men vi må jo si at vi synes at teamet har tatt denne utfordringen på strak arm. Det står jo tross alt en bil her, så noe må vi ha gjort riktig. Ja, men vi skal ikke holde dere lenger. Nå skal denne duken vekk, og nå skal dere få møte første Align racingbil som laget på UiA. Målet det samme, men nå vi enda nærmere å nå det målet. Snurrfilm.
the story Jævla kult, hæ? Dette da Ludvig. Yes. Navnet kommer fra Flåklypa. Vi har lenge diskutert hvilket tema vi skulle velge når det kom til bilen og alle de fremtidige bilene som skal bli bygd. Og da kom vi frem til at Flåklypa, det er passende. For det jo utrolig, først så det utrolig norskt. Og ikke minst så det noe som valgt av hele teamet. Og for å forklare Ludvig litt da, altså sånn som de oppsummerer han i Flåklypa, så Ludvig et B-menneske. Han har utpreget høysnue og har tydelig angst for gjennomgripende forandringer. Det litt ironisk når det kommer til vårt team. Han pessimist, saktmodig og trives best i utkantstrøk. Ja, denne bilen har 69 hester, et tork på 45 newtonmeter. Han litt tung, men 270 kilo, så Ludvig litt kraftig. 0-100 på 5 sekunder, og en pris på rundt 500 000. Så kunne du fått en fin personbil for det. Men vi velger å bygge den selv. Men nå skal ikke vi to stå her og ta alarmen. Det jo ikke vi som har bygd bilen. Så vi vil gjerne ha hele teamet opp på scenen. Ja, som dere ser så det en stor gjeng. Det tar da tid å komme opp på scenen. For vi så sinnssykt mange. Det det som så kult. Jeg vil først takke alle som har vært med å bidra. Jeg vil takke JBU Holding, at de med på å sponse oss som hovedsponsor. Helt fantastisk. Jeg vil takke alle de andre sponsorene vi har med oss. Jeg vil også takke Universitetet i Agder. Jeg vil takke Tech Realfakultetet. Jeg vil også takke Handelshøyskolen som sponser dette prosjektet. Men det jeg vil takke mest dette teamet. Dette den drøyeste og råeste gjengen jeg har vært borti noensinne. Disse kan du ringe klokken 3 natt til tirsdag for svar innen 2 minutter. Du kan ringe midt i beste sendetid på NRK fredagskveld og kan ha flere timers lang samtale om problemløsning. Uten disse her hadde ikke dette vært mulig. Det såpass stort engasjement i den gruppa her at det må settes opp vaktlister for å jobbe om natten, for det så mange som har lyst til å jobbe. Og når vakten over, så blir folk igjen for å fullføre arbeidet. Det har vært en vanvittig ære å jobbe med dere. Det har vært en vanvittig ære å lære dere å kjenne. Dette, Ludvig, deres bil. Og jeg skulle så gjerne ønske vi kunne bygge flere. Men det skal vi jo. Vi skal jo bygge flere biler. Hvert år skal vi bygge en ny bil. Og vi har lagt planer for å ha et stort prosjekt hvert år på bilen. Om det skal være seg hjuloppheng, om det skal være monokokk, som en støpt bærende ramme, om det skal være aeropakke, om det skal være elektrisk drivverk, eller om det skal være driverless, det får tiden vise. Det det neste teamet som bestemmer. Men det også den utfordringen, det fortsatt den utfordringen å sette sammen en bil, noe vi må jobbe mye med, som kommer til å være i fokus. Og bygge på de erfaringene vi har fått fra nå i år, og de neste år fremover. Tusen takk. Fantastisk team.
går vi an. Bare, yes. Ja. Da skal jeg ha den sjekke med litt praktisk informasjon nå om hva som skjer videre. Nå kommer teamet til å stille seg ut på en stand i Amfi. Der vil dere få muligheten til å gå og stille alle de spørsmålene vi ikke har svart på ennå. Så spør de litt om materialene, litt om verktøyet, hvordan vi bruker CAD og SolidWorks, og hvordan vi jobber med å bygge organisasjon. Økonomene våre og de som jobber administrativt. Markedsføringsavdelingen også står der ute. Bilen kommer straks ut av rommet så snart dere er ute, så dere vil også få mulighet til å se litt nærmere på den, og hvor flinke vi er til å 3D-printe med vår bachelor her også. Vi vil også kjøre 3 omvisninger på Align-kontorene våre over gaten på Mill. Den første starter 15.55, og så kjører vi med 20 minutters intervall. Så 15.55, 16.15 og 16.35 hvis dere ønsker å se kontorene våre. Men først gå og se litt på standen vår i Amfi. Sist, men ikke minst, så vil jeg bare ha en oppfordring. Nå har vi stillinger ute på nye ledere til neste år. Søknadsfristen der går ut på lørdag. Så for de av dere som måtte ønske å utfordre dere på det tøffeste prosjektet som finnes, så anbefaler jeg å sende en søknad. Vi stiller ikke krav til bakgrunn eller trinn. Det vi ønsker, det er å få de mest engasjerte og de som ønsker å utføre seg på et krevende prosjekt, for det er spennende og det er tøft. Så sjekk ut våre nettsider over Facebook, der ligger skjema inne. Vi kommer til å kjøre løpende intervju neste uke. Tusen takk for oppmerksomheten. Yes.